Hei sammen! Da 17. mai, og Wobbler innspillingens første dag. Så nå blir det rock'n'roll fiskeboll, rett og slett. Vi da altså I bikkjehuset, det gamle øvingslokalet vårt, øvingshuset. Like ved Hønefoss. Man kan skimte nærre I der. Nå skal vi stemme trommer. Her da det første øvingsrommet vårt. Før vi gikk videre, ble det litt større. Men det som skjedde nå var at vi fant en gammel klassisk slingerland skarpstrommet I naborommet under noen pappesker, så da prøver vi den. Ok, da går vi inn der. Afterglow ble spilt inn, altså trommene hovedsakelig. Men her var det for mye skrot denne gangen, så da gikk vi opp I andre etasje. Her var det også for fullt til at vi kunne spille inn. Og her, og samme her. Hvordan går det her? Jo, nå det heavy lyd her. Ja. Nå stemmer vi hver vår skarp, og vi har nettopp prøvd å stemme en tredje der borte. Og det et helvete. Og så færre. Bonny bøtta. Den ikke lett. Vi slekker opp den over. Ok. Bestemt. Skal vi prøve å dra for ut skikkelig da? Det som skjer her. Ok. Det en softdisk inn. Det tross alt 17. mai. Mm. Da har vi laget litt vegger her av noen gamle senger og noen plater vi fant I naborommet. Thank you.
Ja, der på den igjen. Dag 2. Da det kolt av astrogorsin som gjelder, tror jeg. Ja, vi prøver. Vi prøver det. Grove natursticks. Det frokosten. Det frokost. Så nå, det jævlig kaldt her. Ja, det kaldt. Det siste nytt nå, det en skjeina. Nei. Hvor mye klokka har blitt nå? 19.56. Jeg går, ja.